Nå er sommeren kommet for fullt til Stavern. Og Juli Måned Starviking, han er en av de gode gamle stavrene. Han er sosial, engasjert og veldig godhjertet. Carl Johnny Hanøy, hva mer skal vi si om deg? Du, det var veldig fine ord. Det er nok som mora mi sier, da. Det er godt at alle er som deg. Nei da. Hva er det du har gjort i livet? Jeg har gjort veldig mye rart. Og det kommer jeg nok fortsette til å gjøre. Veldig mye rart. Men jeg gjør det jeg liker. Det er det jeg gjør. Jeg har vel lyst til å gjøre noe som jeg føler brenner for. Så synes jeg, ja, hvorfor ikke gjøre det? Tenk når jeg blir gammel, ligger på sykehjem og tenker, åh, hvorfor gjorde jeg ikke det? Hvorfor prøvde jeg ikke det? Men nå vet jeg at jeg prøver. Og det som blir bra, det blir bra. Og det som ikke blir bra, det legger jeg bak meg og går videre. Stavern har vært viktig for deg gjennom hele livet. Hvor lenge har du bodd der? Å herregud, det er faktisk 50 år i april, så jeg har blitt 50 år. Hva er det beste med Larvik kommune? Det er allsidigheten. Det er at du kan opp til Svarstad, kunne stå på ski, nå er jo det lagt ned. Du har Farrisvannet, du har Hallevannet, du har Herregården, du har havna i Larvik, du har havna i Stavern, og sånn kunne jeg fortsatt i lange baner. Det er fin natur, det er fjell, det er sjø, det er Svaberg, bare bra. På vinteren, hva er det du gjør i Stavern da? Ja, det er også et veldig godt spørsmål. Da også er jeg veldig flink til å gå tur, så da er det god tur. Få ideer, tanker, få ned papir. Jeg lager bilder, blant annet. Men stort sett så gjør jeg som alle andre her i Stavern. Venter på våren og sommeren. Skulle du tatt med tre mennesker og vært guide for en dag, hvor ville den turen havne hen? Nei, vet du hva? Det er nok inne på Fredriksvern Verft. Jeg ville gått mye, og så ville jeg vel gått opp på kirkegården, faktisk. Der også synes jeg er veldig glad i å gå og kikke på gamle gravstøtter og alle mulige rare ting, da. Stort sett gått igjennom hele Stavern, og så tatt de der små, koselige stene. Ja, at det er mye bra, at det er mye fint, det er ikke noen tvil om noe av det fineste som skjer i sommer for mange. Det er Stavernsfesten, og den er du sjef for. Det er jeg, men med meg på laget så har jeg mange småsjefer, så vi er alle sjefer på Stavernsfesten, men det er jeg som er storsjefen. Men Stavernsfesten, hva er det egentlig? Stavernsfesten er en musikkfestival, familiearrangement, som er tuftet på den gamle Stavernsfesten fra 1930-tallet. I år så er det, fra 1936, da var det vel egentlig første gangen det startet, så i år så er det 80 år siden, så da er det jo faktisk jubileum. Og det skal vi feire nede i Skråvika, med god musikk, god mat, gode artister, og vi får besøk av Tordenskjold soldater, så det blir for familie og barn, så alle hjertelig velkomne. Vi åpner klokka 12, som sagt. 15. og 16. juli nede i Skråvika, som er alle festers og glade netters mor i Stavern, vi kan si det. Ja, det kan vi si. Der nede så har det skjedd så mye aktivitet. Ja. Hobbyen din, hva er det? Har aldri hatt en hobby. Jeg har så mange hobbyer. Jeg liker, det er veldig mange med å kjøre seg fast på én type musikk, én type hobby. Jeg liker å være innom alt, ja. Det er som en guttunge i en godtebutikk. Jeg vil smake på alt. Jeg vil gjøre alt. En ting, Carl Johnny, jeg må få lov å spørre deg om. Hvorfor lager du Stavernsfesten nå? Nei, helt ærlig. Nei, jeg vil lage noe som jeg får folket med på, så at vi kan ha det bra. Og det er vel egentlig for fellesskapet. Jeg vil lage noe sammen som alle kan dra nytte av. Gjøre noe godt for andre, og så blir det bare godt for alle sammen. Og vi skal jobbe sammen med Larvik, og ikke bare Stavern. Da er det tid for det siste spørsmålet til juli måneds Larviking, Stavernfesten general Carl Johnny Hanøy. Hvem blir august måneds Larviking, og hvorfor? Jo, det burde nok være Kim Kvalvik i glade dager i Stavern. Det er fordi at han er nytt blod. Det er det vi trenger, og Kim Kvalvik kommer som en frisk vind inn i glade dager i Stavern og tar noen grep. Vi må fornye oss, og det har han evnen til å gjøre, og det har han også gjort. Derfor synes jeg han burde få den. Da kommer vi, Kim.
Og da forhåpentligvis glade har i Stavern litt i havn når vi kommer til august måned Starviking. Og gratulerer en gang til deg. Tusen heldig takk. Takk, takk. Velkommen til Stavern og Stavernfesten den 15. og 16. juli i Skråvika. Håper å se deg og dere der nede.